Førerløse elektriske biler vil kunne gjøre privatbilismen overflødig. De vil jo kunne erstatte det som er ulempe med kollektivt i dag, at det er noen områder som ikke lar seg dekke med kollektiv, og det blir mye enklere å kjøre kollektivt og kjøre elektrisk. På en rekke områder er fremtiden elektrisk. Ja, det er jo i transportsektoren, som jeg nevnte i foredraget mitt, men så er det også elektrifisering av Nordsjøen, og det er elektrifisering av, som jeg nevnte, båter, plattformer, den type ting. Hvis man klarer å få nok fornybar kraft, så har det veldig, veldig stor betydning. Det er jo det som gjør at vi kan bli CO2-frie. Ja, jeg mener at teknologien kan løse alt vesentlig klimautfordringen, og vi kan i hvert fall ikke løse noen ting uten. Så du er optimist? Jeg er optimist, teknologioptimist.